Herren være vid tykkum. Lat okkun öll byan. Herra var god himmelske fægir. Vi takka ter fire, at du av store nøye og miskunn tøyne, hever endurfødt okkom til livande vågnar fyrir oppreisen Jesu Krist fra deion, og vi bia til. Hjelp okkom vi heila i anda tøynon, at mitt med at kjenna kraftena av oppreist hansara, og samfellet og i løyingen hansara, og få han nøye til å liva og til nødja levnøye, og såleis vinna fram til oppreisen tarra selo og hina evig og gledene til ter, for i elskelige såntøyen Jesus Krist var han Herra, som vi ter liver og rævur, og i ein leika heilige andans, ein sannur god, altur og evig atlar. Lesterne skriver over i første allmänna brevet Johannesar og ljóa såleis og Jesu navn. Det som vær fra opphavet, det som vi har hørt, det som vi har sett vi egen okkara, det som vi sko av og henter okkara noe vi, det livsins år. Og løyve var åpenbæra, og vi tar se og vittna og boa tikkun hit evige løyve. Evige løyve som var kja fjernun og var åpenbæra okkun. Ta som vi tar se og hørt, boa vid eisne tikkun, fyrir at eisne tid vi hava samfella vi okkun, men samfella okkara vi fjæren og vi son hansara Jesus Krist. Og hetta har vi skriva til tikkara, fyra gledetykkara må være fullkommen. Og hetta den bådskapur som vi har hørt av honom og boa tykkun, at god ljós og at myrkur alls ikkje i honom. Lat okkun gjort okkara kristne trygg, vi nokta djevelen og alla gjerningar hans og allan etbor hans. Vi tryggva av god fjær hinn allvalda, skapara himens og gjerrar. Og av Jesus Krist, Guds einbarna son var han Herra, som giten av heilaun anda, båren i heima Mariumøy, punslar under Pontius og Pilatus, krossfestur, deir og gjerravur. Nyer færen til helgar, trea dagen stein opp fra deium, færen til himmels, sidande vi høgru hånd, Guds fægis hins allvalda, hean han kjemmer at døma livande og dei. Og av heilaun anda, en heilag allmenna kyrkju, samfella tar heilavu, fyrirgjømur syndana, oppreist likamsins og loiv aldur og æver.
vi okkom og fri fra gode feir okkara og Herren Jesus Kristi. Amen. Kjøtt Herren Det et gammalt år vi kjenner vel. Nå vil dere komme sammen og fylle anfinne Johansen seneste ferierna her av folk. Vi visste at anfinner hei finnes alvarsamme sjuko, men ikke verre til okkon at det får genga så kjøtt at det er. God tid, Hjalte, Johanita, Bjersta, Høgne og Nora, Maria og Johanna, mor Anfinns, brødrene Salmon og Hermund og Marnar og Bjørg og Altikkara. Tungt og svart hevet det vært tjattikon hesa senaste tøyna. Anfinn var sjukur og viknaje, men trolig var det han og ser at takksam var han for det. En løte som hesa tørvar okkon år, de tidsjas så fattuk og i sorgarløtu, tog vildu så feien valgt de røttu årene som kunne ukka og styrst og i sorgene. Men at vera til steder er stegga av, tiande tala, til eisne av visse omsorgan hver for gjør. At av omsorgan eisne til, vi det var hårst, vi gledelige bådskapen om høgtøyna, nå ferie om 13. og 20. der jola. At byrja vi hørte vid vekra leie til kjenta solmen, harmor og glede og i fela til reika, etna og etna til genka og rea, som kinko irsti i 1641, og som 21 år gamle Kristian Matras tøtti under 1921. Løyve lærer okkon at virak og motrak til skiftande leika, solskinn og skudj fera saman og i lean. Jergull som hold føvur mold, himmenen eina sælumar fold. Men tidser at dette vekra solmaørende lyser så vel hvordan løyve kan lea seg. Håast skalte stedfester livsens veruleika og i vikongt og målgongt. Så ber innehaldet eisne av en vogn ta i yrt verur. Himmenen eina sælumar fold. Hesi årene var det ukka i sørgjene. Loteren tja anfinne var just året og male i mentan okkara. Ja, alt som heier vi mal og menning, opplæring, fralæro, velæring og gransking male a gjera. Hetta var livet til hon. Og vel domte hon at lesa helt fra batna åren. Sikste at han var ugen a lesa opp fyrir øren tolja, og at han eisne les fyrir ommusøyne, som han var sera gode vi, les fyrir ommusøyne heima, og eisne med hon stod av Seiaberget, som henne domte vel. Anfinnur vaks opp av skala. Han var nast eldster av synen til Hjalmari og Johan. Etter badnaskolan og i allskolan får han i Høydalar og i studentaskolan, og var studenter 1973. Og etter det var han vikarer av skala et år. Så han får han til Kjeppmannhavnar at lese. Det gav av bøyta til eldre skalamann som ikke skilte at han skulle være nøyut til en vaksne mann for til Danmarkar at lesa først, som anfunnet ena for kjemtande tog til. Langt og i lestrararen var anfunnet virken og i målslig arbeid til dømes og samband i bokutgav. Og av kyrkjelige økene heita målslig eisen i Ahova, det han virka i mange år som dekner i samvalskirkene til føreska godstjeneste som her var. Men han var nyrre, hittest Anfinn og Bjørg, settene driftesteg og finner Tikkenberg, Hjalta og Bjerst. I 1905 var
anfinner magisteri i norrønare filologi, og søkte starv av Fróðskaparsetrinum og var lærare av setrinum som adjunktor og lektar. Av lærde høgskolan Kjøpmannhavn skriva i anfinner seriker og mannsnøvn i Esterøy fra omlai 1504 til 1922. Hetta verset var hall grund at bytja av, da han gjørdes formøver i navnanevntene som sett av stål i 1952 etter at nødt navnanlov var gjørt. Ikke alltid var lykka lagt at tega avkjøre navnamalen og at gjøre ødlund innsjøn til vildar. Men anfunner røkte hetta starvi utrolige 30 år nu han andaist. Ja, sånn må sies at mengan hever anfunnet være hotlur stål, ta i ivamal heva stundet seg opp navn i samband med kyrkjeboka arbeid tja presten. Av færremålsteldene av Fróðskaparsetrinum var anfinner hotlur lektare i malfrøye og gaur veleiere tja studenten. Alt klar å hjelpe. Nærmengane kjente seg vel sammen vi honom, og han var tålen. Eisne tar talan var om rattlestur og rådgjøving, og i hese sambandet så var han alltid fuser. Og mennesker studentene av setrinum som har nått vel av hans målslig vitan og i malfrøye, navnafrøye og bókmentum, og hans gåvo, ravun og veleining. Han halga i alt fyrir det målslige. Han var åskjoldsøkjen i ødlen verset, og dodde vel affæra vi følge. Starvsfelane tja anfinne av førjemålstaltene, heira i han av 60 åra føringardenum ved en heirsriti i 2013, her vi lesa om bókmentanliv avrikene tja anfinne. Sjálfur undersmær at arbeida saman vi anfinne i grunnen om føreskon kyrkjemalet, ein vísur og hotler malfrøyngur som arbeider fyrir góðum føreskon malet var kyrkjegott. Eisne som kyrkjetjenare, klokkare her i Havna kyrkjo, hevet anfinne negg fyrir a takka. Hesa tjenastu som har røkte 4 myndalige vel i over 20 år. Stilfører og vinnaligur i öllum viðskiftum. Hetta var eisne et yrkje som hei vært i familien i feirat og tru attarlig, og som anfinne mette sere hot. Ja, her sett han vi klokkarastålen, tryggvur under årenum, og vi kvart eisne deknur, ta jeg omtå i stå av, kunne jeg bæg være klokkare og dekna. Folkekirkjan hever eisne nekv at takka anfinne Johansen 4, bæg som målslir radjøve, og kyrkjetjenare her i Havna kyrkjo, domkyrkjen. Anfinner var i öllum virkesøynum sera nærlagtur og virkjen. Han var eisne stoltur at vera ein pastor av ein lije og i en tradisjon og i målsligere føreskare gransking av føremålstelden. Han hei stora viring for teimen som undan hadde gynnskje i hesten arbeid og nuverande starfsfellow søynum. Anfunne leie nekkfire i arbeidssøynum, og det var ikke løgna, som tid bare gjaldt i bjersta, hadde jeg året, når vi tåsa saman i samband med gjerraferden. Men som de sette, han var sera hjelpsamur, om det så var at køyratikk og ångstene, om det hadde bruk for en liten øyra, eller hjelpa vi skolatingum, var han alltid klarer, og beina vi sette han andre ting til viks. Hans arbeid var meira enn et arbeid for han, det var hans livsverk, hans drøy med som de sette. Han en gang fri, og skrivstående heima og seter noen, og hans hjerterom, som de sette. Han kjente seg vel å sitte av gamla kontorstålen til Jan Henrik Winter Poulsen, som Jan Henrik hei finnkje fra Christian Matras. Til anfunnet var alt galtande 4 faglige sambindingar lige. Han var sera stolt av og tjekk høgt og på at være klokkar her i kyrkjene, og var æren å kunne bære hendan arven og gjøre.
Navnanevnden som var hans hjertabad, og arbeidde han vid tog inntil til aller sørste. Hetta var nekka han ikke ville slippe fra seg, som det sett. Han kunne si vittikon jævla aftan, som var senest av ferien han var heima til seg sjølven, at det mest sorgblutna vi er ferdig herfra, var ikke å kunne sutja sånn i abbabød vokse opp. Det var gleden til henne stor, at sutja Noro, det gav henne styrke til det aller sørste. Han sier til henne, hos Negv, han gledde seg å bli opp i sommer, og svart det at han ikke slapp at oppleve det. Og han var reisende nå at tidbæg Hjalte og Janita spurte om han kunne velge et navn til dittene som kom og skal. Og til fikk han å vite, bant åren han dro sin sørste andadrott. Han funnet var hunalig å være i rommet sammen vi, og kunne kjemta seg av Negv. Han var æren av sin skrivelige avrikon, og hjelpte feien følte vi rettlistre. Hese seiten i årene var anfinner kommende at kjenne Mario, og vart jo Maria en god stol til honom, eisen jo sjukan kjørte vartvise. Førja mål og særlige navnafrøye var til å ville anfinne mest av hjertet. At leite attor til til opprunalige, fire kunne greia fra. Årene vi låsa byrja vi vise eisene atter til til som vi er fra opphav. Til som vi da var hørst, til som vi da var sev i egen okkara, og til som vi sko av. Til som er fra opphavet, til er livsins år. Eisene her var anfinner virkjen, hugsa vidt om arbeidet han vil gjøre, at rattlesa nutje utgavna av kyrkjebøyblene som stendur fyrir framman. Sidan det her i klokkarastålen hever han lagt øyra til monko pratikna, og hever utan iva omkra løtena og i sunn stilla sinne haft omkra vimerkingar eller rattingar til malboren til okkom presten. Men det er tjøkken bøybli året at han har hørst ved boa om samfellet okkara ved fjæren og sonen Jesus Krist. Bådskapen om at God er ljós og at myrkur alls ikke er i hånden. Til reisende til som skal ljóa hesa løtena, som ei trøstar og oppgånar år til tikkara, som syrkja ein kæran papa, abba, son og badja og starfellava og en gåva vin. Til tog året som var å byrja vi, skapanar året, er eisen til samme året som av sinne var virkje påska morgon, som vann av syndene og ødlom deians velde. Vi har som kraftmikla året eia vid eisene vid trønne ein oppreisnar der fyrir framma. God styrke og hjelpe tykkun som i det, syrkja og sakna åken ødlom at midvea vera styrst i Jesu trygg og i Jesu vogn til oppreisnar dagen. Hiane lysa vid fri iver minne om Anfinn Johansen. Amen. Læt nok bia. Kjære gode god og himmelske fægir, vi takkar til for livet, du giv i okken i glede og i sorg. Takk for deg som gjenker undan okken og lyst opp. Takk for Jesus Kristus at du sier at du er ljós heimsins. Du lyser opp i øtten livsens vidskiften okkara. Nå ber vi for deg som mist heva, verkja Hjalta og Bjarsto, og mammene og Mario og badjenen og alle familjene. Styrst du deg i sorg og sakne terra. Gjør du det såleis at deg eisene sutja en av vogn i ter Jesus Kristus, krossfester og opprisen. Himmelske fægir takka vid i ødlom livsens vidskiften kunne komme fram fyrir te. Eisene hesa løt. Vi lett ikke anfinn, vi tøynar stersko og allmått og hendur.
Vær vi honom, fylg vi honom, fylg to honom. Og ta eia sløknar, krossen vis to mer, lys tjøknon myskre, mer i himna gær. Røym gjerrar nått, nu lysing a sjå, og i liv og deia god mun, vær mer tjå. Amen.
Fyrir det erværende skal jeg takke for gode hjelp og omsorgen og sunta samkjenslo i samband med gjerreferna til anfunnet. Takk til sangarar og berarar og kyrkje og kyrkjegarstjenarar og tid som kommer fylkja. Eisne takk for vekra sanchen fra mannskavnen og vekra violin og orgelspel. Anfunner verer griven i kyrkjegaren i Høyvik. Det nærmeste køyre 18 av lykvåknen, og det er ikke gynnsjen nian kyrkjegaren, men folk køyre i egen bil eller finne seg først. Etter gjerrerferina er du velkommen i Erve som er av Hotell Brantan, og de som ikke fer nian kyrkjegaren kunne fære beinleis av hotellet. Vegna COVID-19 så har vi noe ætligt å teka. Vi gengar så leis ut at de erværende færa først at han kistene, og så igjen færa de som sitter av loften, og så igjen de som sitter av attasta bunch og frametter. Vi får vinnerlige om at heita avtikken om at genga friarlige og beinleis ut i tun og ikke stege av i forskjellene prata, her er så trånglet. Etter apostolska hälsandena så var vi standande og synsja senaste salmen, Jesus til vår svala gagn, og er kistan vi borne ut, og bererne standa ved kistene. Lät om okkom vi apostelen innskja kvar øren. At Herrans Jesu Kristi nøye, kærleik Guds og samfella heila i andans vere vi okkom etlom. Amen.